President, jeg hørte at finansministeren på NRK i dag tidlig fortalte at han hadde drømt at han hadde vært på rodeo, og at det å dra til Stortinget i dag var litt som å dra til en politisk rodeo. Og på rodeo, president, så møter han gjerne en okse som en forsøker å få litt kontroll på. Og hvis vi nå sier at den oksen er norsk økonomi, så har rytteren i form av finansministeren forsøkt å få kontroll på den, og ble kastet av ganske umiddelbart, og har siden hengt og slengt i taumene, blitt dratt rundt i sagmuggen, og forsøkt å overbevise publikum at han har full kontroll og vet hvor vi er på vei. Nå har det gått en tid siden denne regjeringen tiltredde, president, og det begynner å utmeisle seg et tydelig bilde av hvor en ønsker å dra i skattepolitikken. For næringslivet så kan vi nå summere at vi har sett en øke i skattetrykket på 35 milliarder kroner. Det blir jo nå sementert med dette budsjettet her. Og det slenger en gründerfientlig exit-skatt på toppen av det hele, og er forbauset over at det skjer kapitalflukt fra Norge. På klimaområdet ser dette budsjettet, mener jeg, president, oppsiktsvekkende lesning. Regjeringen skriver svart på hvitt at de kommer ikke til å nå klimamålet for 2030. De kommer ikke halvveis en gang. Og det kommer heller ikke til å nå klimamålet for 2030 i 2040. Og hva gjør de med det i budsjettet for neste år? Jo, de kutter i Enova, de gjør det billigere fly, det skal bli billigere bensin. Så en fortsetter den retningen har gått helt siden finansministeren la frem sitt første budsjett, som han frakter på lasteplanet på den dieseldrevne pick-up-trucken sin. Retningen er tydelig, president, men den går feil rett. Og så har vi en av de største endringene i dette budsjettet, og det er den enorme øken i helserelaterte trygdeytinger, og særlig sykefravær. De årlige utgiftene altså har kommet 17,6 milliarder i året, president, justert for prisveksten. 14,6% opp neste år alene. Og finansministeren er til synlig at han er totalt ubekymret over dette her, og det gjelder også resten av regjeringen. Og det jeg nå ser i budsjettet er at dette høye sykefraværet er i ferd med å forplante seg over i arbeidsavklaringspenger, og det kommer til å ende i uføretrygd for veldig mange. En driver folk ut i varig utenforskap, og vil ikke ta tak i de ordningene som ligger der, som dessverre holder folk utenfor arbeid. Så, president, det som er oppsiktsvekkende er ikke at en i et budsjett der en øker oljepengebruken kraftig, i sum av regjeringen øker oljepengebruken med 43% mens det er satt. Det er ikke overraskende at det finnes penger til mange ulike tiltak, president. I alle fall ikke i et valgår. Det som er overraskende er at en er så ubekymret over noen av de store negative trendene. At vi ikke lykkes i klimapolitikken, at utenforskapet blir større og større, og at en ser i næringslivet at en kapitalflukt ut av landet fort kommer til å fortsette, og at investeringsviljen er liten utenfor olje og gass. Er finansministeren overhovedet ikke bekymret for dette, president? Statsråd Trygve Slagsvold Vedum. Statsråd Vedum. God president. Altså, regjeringen, Senterpartiet og Arbeiderpartiet, vi har jo lagt en helt konkret plan for å få norske klimagassutslipp ned. Og den følger vi. Men så gjør vi det på en helt annen måte enn det Venstre, FRP og Høyre gjorde, for vi har en sosial profil. Vi synes det blir feil hvis det er de som har lavest inntekter som skal ta den største regningen. Men vi har lagt frem en klimastatus og plan. Vi gjennomfører og vi kommer til å få norske klimagassutslipp ned. Men vi ønsker ikke å sende regninger til de som sitter med minst fra før. Der har Venstre og FRP en litt annen tilnærming når de styrer sammen. Så er det det oksebildet som Sveinung Rotevatn velger å bruke. Og det som er poenget nå, det er jo at hvis du ser norsk økonomi, hva er det som faktisk skjer? Jo, det er 145 000 flere i jobb nå enn høsten 2021. Det er veldig, veldig, veldig bra. Og hva var den store bekymringen av 2022 når prisveksten gikk opp? Når renta gikk opp? Det var at ledigheten skulle gå opp. Så hovedmålet for Senterpartiet og Arbeiderpartiet da var at de skulle komme oss raskest mulig ned, få prisveksten ned og holde ledigheten lav. Og nå er vi der. Nå er prisveksten på vei ned. Nå er ledigheten lav. Og i 2024 så får vi reallønnsvekst. Og vi får det også i 2025. Og vi har gjort det mye raskere enn det nesten alle økonomer frykta høsten 2022. Så det er jo en gledens dag i Stortinget at vi nå kan si at vi har høyere investeringer i norske fastlandsbedrifter, det er flere jobb, det er igjen reallønnsvekst, og vi er på vei ut av den perioden som har vært så røff for så mange.
Det passer kanskje ikke helt inn i Venstre og Høyre og FRP's retorikk, men det er det som er faktum, og det er bra for folk. Og så har vi en skatteprofil som gjør at de som har lave middels inntekter får enda lavere skatt, og det er jeg glad for. Og så skal vi diskutere i valgkamp, vi skal diskutere fremover, men det er ingen tvil om at det er ganske store politiske forskjeller med en Venstre-FRP-regjering eller en Senterparti-Arbeiderparti-regjering. Rotaten? Ja, president, jeg tror ikke vi får en Venstre-FRP-regjering med det første, men det kan i hvert fall være at vi får et regjeringsskifte, og det tror jeg mange skulle ønske seg. Det er helt rett, president, at regjeringen har lagt frem det de kaller for en klimaplan i dette budsjettet, eller begravd en klimaplan i dette budsjettet, som jeg heller vil kalle det. Og der ligger det helt konkrete tiltak for hvordan man skal nå målet for 2030. Og hva er det, president? Hva er det? Det er kvotekjøp. Det er det som står der. Dette er tilbake til fremtiden, president. Dette er helt i tråd med det Trygve Slagsvold Vedum og Jonas Gahr Støre og de andre drev med sist de var i regjering. Kvotekjøp er klimapolitikken. Så vil jeg også si, president, at i en tid der det lekker som en sil fra statsbudsjettet før det blir lagt frem, så bør det være et minstemål at det er en viss redelighet i det som blir lekket. Og når vi først snakker om klima og miljø, regjeringen har vært ute og sagt at nå kommer det stor natursatsing. Nå kommer natursatsinger. 100 millioner varsler deg. Hva er realiteten? De kutter en halv milliard i skogvernbudsjettet. De legger ned natursatsordninger. Så at en er ute og later som at her kommer en satsing i realiteten, er det stikk motsatt, president. Det bør manne til ettertanke, både i regjeringen og de som omtaler budsjettlokasjene fra regjeringen. Så blir det snakket om 145 000 flere jobb. Det er selvsagt flott, president. Men det er jo ikke sjokkerende all den tiden det har vært en stor folketalsauke siden den gangen, både når det gjelder flyktninger og så videre. Spørsmålet er jo, hvor mange flere er det som er på trygd? Hvor mange flere er det som er på sykelønn? Hvor mange flere er det som er på arbeidsavklaringspenger, på uføretrygd? Jo, det er ganske mange flere det, president. Med store utgifter knyttet til seg, men mest problematisk av alt, menneskeskjebner. Folk som ender i varig utenforskap. Finansministeren startet dagen med å snakke om Rodeo. Når han holdt tale her, så viser han til landslover. Veldig interessant passasje for landslover, som handler om en hest som satt seg fast på djupt vatten og måtte dras ut med folkemakt. Og president, det var umulig å ikke tenke på finansministeren i det. Han fortalte den anekdoten. Neste taler er Lan Marie.